Fløtekarameller, julegodteriet du garantert blir hekta på. Kok opp fløte, sukker og sirup til karamellblandingen tykner. Ta dråpetesten. Hvis karamellen stivner og du klarer å forme den til en kule, så den klar. Hvis ikke, kok litt til. Rør inn smør. Hell karamellmassen i en form og avkjøl. Skjær opp karamellen i biter, så store du vil. Topp gjerne med frysetørket bringebær eller rosmarin for ekstra smak. Pakk inn til en du syns fortjener en søt gave. Seigt og godt.